alle sammen, og velkommen hit til Værbakken. Jeg født og oppvokst her, i fiskeværet Andenes. Jeg heter Kine Kvalvik Eliassen, og jeg skuespiller. Men den historien jeg nå kommet hit for å fortelle dere, har jeg ikke funnet på bare for å underholde dere som kommet hit. Nei, jeg skal nemlig ta dere med på en reise tilbake i tid. Til den svarteste tirsdagen i Andenes historie. Til den dagen hvor alt som kunne gå galt, gikk galt. Den dagen som nesten la dette stedet her øde. Men før jeg fortsetter med det, kan jeg bare spørre, hvem er det sin sykkel? Åja. Nei, det er bare det at den minner meg så veldig om far sin sykkel. Han far Terje, han var fisker. En sjøsjuk fisker. Hvordan går det, tenker dere kanskje? En sjøsjuk fisker? Å, jeg ble kvalm bare jeg så sjøstøvlene i gangen, pleide han å si. Men det er faktisk ikke så spesielt som dere tror. Nei. Bare spør fiskerne her på Andenes. De kan fortelle dere at skyverk blant de som hadde jobben sin på havet ikke var så veldig uvanlig. Jeg har faktisk hørt at i gamle dager så måtte de som ble syke drikke sin egen oppkast. Æsj! Men han far Terje, han ville løse problemet på en annen måte. Så han reiste til Krøderen i Buskerud for å prøve seg som tømmerhogger. Men der var han ikke lenge. Jeg vet ikke, kanskje han savnet det frie livet på havet. Og når han var kommet tilbake, så hadde han faktisk opplevd å vokse av seg sjøsjuka. Ja, det går faktisk an. I tillegg så hadde han møtt mor Astrid. Og de to, de gifta seg i Dvergbergkirka og fikk 4 unger. Først hos tante Sissel, så adopterte de han onkel Gunnar, så fikk de han onkel Trond som er her i dag, heia. Og til slutt, att på klatten, han Svein Terje, altså min pappa som er bak kameramann i dag. Jeg klarer ikke å huske at han far fortalte så veldig masse om det farlige livet på havet. Jeg vet ikke, kanskje han ikke ville at vi skulle bekymre oss. Men jeg husker han fortalte meg at en dag mens han var mannskap på en båt som var litt ustabil, så kvelva nesten båten. Det var så nært. Og etter det så rodde han far i egen sjark. Men fiskelivet kan slite ut en arbeidskar. Og for han far så var det ryggen det gikk utover. Og han måtte dessverre pensjonere seg etter at han var passert 50. Men han fulgte stadig vekk med på kompisene sine nede på kaia og oppdaterte seg om fiske og om fiskerne. Da kunne du se han på sykkelen sin mellom heimhusene og kaia. Og den sykkelen der, nei, det går jo ikke annet, men det er bare, det er helt sykt som den minner meg om far sin sykkel. Men vi skal reise tilbake i tid, altså 200 år tilbake i tid. Oi, hei! Vent til kinder, vi trenger ikke å gå så langt. La oss starte med 100 år. 6. februar 1921, og det er søndag du møtte mange folk på Værbakken. Hallo, Alvis. Nå går du vel litt fort fram. Hvor du sa vi var, og hvor tid. Og ærlig talt, skal du ikke presentere deg for publikum? Å ja, jeg bør bare si ivrig. Jeg blir av det du skjønner at jeg elsker å fortelle. Jeg heter Alvis. Nei, ikke Elvis. Alvis. Navnet kommer fra norrøn mytologi, og betyr det som vet alt. Jeg og han varer her, det er også et nordrønt navn, skal hjelpe og klima og guide dere rundt over denne vandringen. Fornøyd. Ja, ja, den som vet alt du liksom. Du glemte å fortelle det viktigste. At det er vi som bestemmer når publikum skal gå, når de skal stoppe. Dette betyr kom igjen, nå går vi videre. Og dette betyr stopp, følg med. Så det er viktig at dere som ikke er i samme kohort, holder 1 meters avstand. Og at dere som er i samme kohort, går tett sammen. Og at dere prater minst mulig underveis. Så nå kan dere høre det vi forteller. Sånn, Alvis. Nå kan du fortsette. Herlig! La oss starte for 100 år siden. 6. februar 1921. Det er søndag vi møtte mange folk på Værbakken, så nå er dere. Bautaen her skal avduke for minne storskall for 100 år siden. Hysj! Er det dere? Er det noen som sier det? Kom! Ja. Først av meg, så som du gjør, så som du skjer.
tid når bryllemarsjen går, bryllemarsjen går. Den våres I dag, før vi får lov av livet å leve I dag. Dere har sikkert hørt den før, brudemarsj på Lødingen. Teksten skrevet nyere tid av Alf Dan Sivertsen, men musikken en folketone som ikke hadde blitt tatt vare på, hadde det ikke vært for en karen her, ordføreren. Han ledet to sangkor her på Andenes. Mine damer og herrer tar godt imot en som var her da bautaen skulle avdukes, ordføreren og Daniel Hegstad. Kjære alle sammen, la meg til å begynne med å si hvor uendelig glad jeg for så mange jeg møtt frem. I dag minnes vi om hendelsen for 100 år siden, der 30 fiskere har mistet livet sitt. Vi bøyer våre hoder I ærbødighet. Hvorfor prater han så fint? Hysj, Alvis! Han bare høytidelig. Kan han ikke være høytidelig på dialekt? Alvis! La meg få takke taleren før meg, H.A. Rabben. Uten hans innsats I dag, så hadde ikke vi vært her. Det jeg viselig sikker på. En takk går også til de der jeg gikk gaver. Som dere kunne lest I Andøyposten sist fredag, så har folk utenfor skjedet også bidratt. Både industriherren Kristian Fredriksen fra Bergbo og tidligere stortingsmann Jørgen Pedersen har bidratt drøysa med 20 kroner hver. Nå til avsløringen av minnestein. Bøytene uført av billedtugger Trygve Thorsson fra Oslo. Nå la meg få takke Andenes Hornmusikk for sin deltagelse. Og jeg gleder meg så mye til å introdusere Baptist Sangforening. Vi synger noen kjære og kjente sangen fra herr Petter Dass. Vær så god, fru dirigent. Det med ro han var I. Vi vet jo faktisk ikke om han Jonas Cornelius Falk faktisk var en skurk. Kom an, Akine. Selvsagt var han en skurk. Alle vet det. Til og med de
nissen ikke vet alt, vet du. Han Jonas fikk skjenkt de stakkars fiskene full, for han setter på havet. Han grådig i tyskjepel. Nei, Alvis, stå, du må... Tyskjepel. Nei, Alvis, hysjt! Hvorfor det? Sånn det går frem. Tyskjepel. Nei, fordi han kommer jo rett der. Han Jonas Falk var født på Sortland som den syvende av åtte søsken. Han gifta seg med ho Jonetta fra Trondheim i 1814. De to var noen driftige folk. Nå gleder de seg til å starte et liv og en fremtid her, lengst nord i Vesterålen, lengst nord i Nordland. Men Kine, han Jonas velka han jo ikke som noe skur. En tyskjepel. Nei. Det var det han sa. Hvordan kan du være så sikker på det, Alvis? Du hørte ordføreren. 100 år etter ulykka. Han hette ingenting om at noen ble skjenket til mote. Nei, det er helt sant det han var i. Vi har faktisk ingen skriftlige kilder som forteller oss historien om hvordan han Jonas Falk sendte 30 fiskere i døden før 113 år etter ulykka skjedde. Er ikke det litt rart? På Andenes i gammel tid, der bodde det en kar. En handelsmann, en væreier, en ekte nordnorsk tsar. Og Jonas Falk var navnet. En mammons profitør, og nåde de som havna i folkens sin kjør. Var han en mammas posør, var han liksom her? En mammons profitør, han var glad i penger. Helt rett han var det. Men den sangen der er ikke skreven for 180 år etter storskaden. Det er det de kalte ulykka for. Det er alltid noen som får skylda når noe går galt. Og nå, folkens, nå skal vi møte en som har fått skylda for alt av forlis i mange hundre år. Han ror i en halv båt og har to tomler på hver hand. Bli med, vi skal møte Draugen. Æsj, Draugen, må vi? Ta det med ro, det blir jo helt fint. Bare ikke si at han er liten. Han hater å snakke om høyda hans. Jeg gleder meg. Kom igjen! Kom igjen! Vær så god. Prøv å stille dere så langt inn som mulig. Så. Det er to ting jeg vil at dere skal tenke på nå når dere går langs værbakken. Første er, merker dere at dere går på en høyde? Vi står nå på verdens største gårdshaug. Haugen under oss er bygd opp på rester av levd liv i mer enn 1000 år. Under oss så ligger det gammelt matavfall, krittpipe, kjærlighetsbrev og kattelik. Altså, vi står helt konkret på historien vår. Og det at den er så stor, kan dere skjønne, når den strekker seg helt ifra Veita og hele veien bort mot Vestenden forbi fyret. Og der har arkeologene grevet opp haugen der du Wales skal stå. Og så var det den andre tingen. Sjøgata her er Andenes sin velstandsakse. I byer verden over så har folk bygd opp husene sine basert på om de var fattig eller om de var rik. Og fattigfolk, de bygde husene sine på øst eller i nord. På samme måte har de gjort det her på Andenes. Dit vi er på vei, mot Veita og Vikan, det var arbeiderstrøket her på Andenes. I vest, der bodde de rike. Der hadde de kveldssola lengst. Og der finner du blant annet Doktorgården og Dagens Anne Museum, Kilgården og Fyrmesterboligen. Tenk på det. Matavfall, kattelik og gamle krittpiper. Ja. Æsj. Men også kjærlighetsbrev, tenk på det, Amare. Jo, det er bedre å tenke på. Bli med videre. Så, Draugen var et varsel om død og ulykke blant folk langs kysten her nord. Når stormen piska havet, da var det Draugen som var ute og rodde. Og når man hørte Draugen skrike, da kom noe forferdelig til å skje. Å høre draugemål var ikke et godt tegn. Vil du vette hvem Draugen er?
han ror ut i fare av vann og brennskir av kommer skjønt ut i havet, langt ut i havet. Vi var roende juksa og garn, og du ville ikke tro hvor han så ut en karl. Han rodde i en kold åpen båt, og seilet den blaffra og båten var halv, men han var ikke båt. Langt ut i havet. Han var fæl og forferdelig stor, men han gjemte han gjemte i skotten litt jord. Ut i syne, ut i syne. Og drøyken han heiv. Morgens og kjertning og drøyken han brev. Langt ut i havet. Langt ut i havet. Og da for han av gårde med seg, og vi så han ikke mer. Han gjemte eller jeg, så nu ligger han på båten med seg. Og herre til larm og kostnad i fred. Langt ut i havet. Langt ut i havet. Langt ut i havet. Langt ut i havet. Hvis du går i fjæra og finner båt med to tomler, så gjør du det lurt og stikker deg. Ikke si det. Jeg klikker. Hvis noen sier det. Jeg er ikke liten. Åh! Jeg blir forbannet hver å si ordet. Jeg er ikke liten. Åh! Jeg var kort av vekst. Kort. Jeg var faktisk forbannet å si det ordet også. Jeg er altså Draugen. Og her er huset mitt. Han bor i en halv båtrudd jeg så. Jeg så fortsatt på. Det er så stor på. Han ror i en halv båt. Vel, ja. Det er en husbygd. Og døra akkurat passer til en som er sliten. Så dere har gjort der. Altså, sliten i stedet for liten. Åh! Jeg sa det igjen. Han er farlig hvis du kommer til den her. For en idiotisk tekst. Dere mennesker liker å lage enkle historier. Noen er bare trollet, og noen er bare snill. I havet har dere gjort Draugen til noen, men marmeren, den bæsa av en havmann, har med den fine latteren. Latteren, han er sett som høy små sølvbjeller. Sølvbjeller meg i ræva. For, hva skjer hvis du spør marmeren om hvor gammel du kommer til å bli? Jo, det var flere. Det var en mann som rodde fesker ut før vannet dines. Han fikk en marmer på kroken. Han spurte ham, som bare forbi for ham, om hvor gammel han kommer til å bli. Marmeren sa, «Skjem du langt for denne turen, kan du være riktig gammel mann?» «Kom tror du det ikke?» «Jo, han døde!» Her kommer seg med Andenes. «Hvor snilt er det?» «Men jeg er liksom den store, stygge ulven. Jeg var som død og fare.» «Ja, det er litt bra.» «Alle setter vel pris på et lite varsel. Et hint.» «Jeg trodde man skulle behandle varslet med respekt. Det er ikke det dere gjør.» Ha det bra, og ikke kom igjen, og ikke nevn at jeg er sliten. Ser dere, jeg er smart. Se hva som smart er. Altså, sliten i stedet for liten. Åh! Jeg fikk meg til det igjen. Hun tok hjem og kom aldri tilbake. Du sa liten. Ah! Jeg fikk meg til det igjen. Liten. Ah! Jeg tror vi går, jeg. Så, 1821, det er lenge siden, eller hva? Ja, 200 år siden. Ja, 200 år. Men bare tenk på hvor vanskelig det er å skulle se for seg hvordan ting var da. Andenes var helt annerledes. Fyret var ikke bygd, ikke moloen heller, og ikke engang kjerka. Og den kjerka som de hadde, den lå ikke der. Den lå faktisk der, i hagen til han Arne Hjalmar og Tove. Det var ingen som flagget på halv stang for de 30 fiskerne. Flagget vårt var faktisk ikke ferdig tegnet engang. Den ble først godkjent 17. mai samme året. Men
Hvis vi går tilbake 200 år, så vil vi likevel kunne kjenne oss igjen. For lukta av havet er den samme. Måseskrikene. Utsikta mot Senja. Og fjelltagene i Kleva. Men nå er det skyer. Men det vi kanskje forstår oss aller minst på, var forskjellene mellom de som var fattige og de som var rik. Mellom de som skyldte penger og de som eide. Bli med videre. Mine, jeg tror det kommer en postmann. Er det post til meg? Nei, til dem. Til dem? Akkurat. De får nesten ta det opp selv herifra. For dere vet om spanskesjuka, hun er forferdelig smittsom. Jeg vet, en dag så kommer hun til Agnes. Så, det brevet dere har fått nå, vil jeg gjerne at dere leser etter vandringa. For nå skal vi faktisk videre til et sted der det finnes spor ifra 1821. Vi skal til den gamle kirkegården. Gå i forveien, dere. Kom, Alice! Skal bare passe på at alle får brevet. Har alle fått? Ja. Tusen takk, herr postmann. Vær så god. Ha det. Bli med videre. Her er vi ved inngangen. Helt som om det var kirkegård med 400 år. Og visste dere at du står i Folkgate, oppkalt etter? Er det noen som vet? Jo. Jonathan. Riktig! Steiner her går mer enn 3 meter ned i bakken. Og her på den gamle kirkegården har det stått 4 kirker på samme sted. De største katolske kirkekunnskattene i Tromsø museum sin samling kommer faktisk herifra. Alvis, Kine, vi må være stille. Det står en familie der. I alle fall det som er igjen av den. De som er igjen av den. Bli med. Jeg synes det er fint, mor, at du kan gå hit. Det er nesten som at det er gravet til å fare på ordentlig. Men det hadde vært bedre hvis vi kunne besøkt gravet hans. Vi kunne ha egen støtte der det stod Per Kvile, Fiska John Andersen, Nåløye, Andenes. Verdens beste far. Ja, det hadde vært fint. Men både du og jeg vet at bare 2 av de 30 som døde fløy til land og fikk en egen grav der de bodde. En av dem var en Torben Ingebrigtsen fra Åse. Etter 9 uker i havet ble kroppen hans dratt opp i et garn. Det er han Torberg, han Augustinus Hellevold, har skrevet en sang om. Den har du lært et vers av. Kan du ikke synge den for å stille hans? I februar i måneds tid, den 6. dag som aldri glemmes kan, oppreiste seg en stormubli. Da han så vel så mange andre menn fra landet ut mot sjøen seilede. Men se, ak, se, hva her nu måne skje. Min far ville vært så stolt av deg, Hans. Han elsket å høre deg synge. Han far ville vært stolt av dere alle tre. Jeg er så takknemlig for vi har hverandre.
og for at jeg kan få være i lag på gamle kirkegården og minnes om far. La oss gå videre. Det lå gården Nåløye, der familien Andersen hadde sitt hjem. Mange familier ble splittet under storskaden. Og enken, de sto ikke høyt i kurs. Var man tidligere gift, så var man heldig om man i det hele tatt fikk seg en ny ektemann. Om så han var utgammel og tannløs. Kanskje det første din nye livsledsager gjorde, var å sende bort dine egne unger. Jeg vet ikke hva som skjedde med han lille Hans og familien hans. Men det kom nye eiere til gården Nåløye. Dette er han Hans Lind, en av de første som skrev på nordnorsk. Brev heimanna, første vers. Min elskede Peder, i korthet er vel. Ta penna i handa og skriv deg til. For nå har jeg gått til Robia. Så lenge på brev at jeg kjenner meg klei. Du rett en lat Hans til å skrive så sen. Du var ikke med brev, du fria. Så, nå står vi på det som en gang var en del av gården Lille Flamberget. Det var her han Jonas og Jonetta drev forretningen sin og bodde. De fikk ikke noen egne barn, men de adopterte senere han Fredrik Olsen som var født utenfor ekteskap her på gården. Han Fredrik, han overtok gården når han Jonas døde etter 13 år som enkemann. Han Fredrik, han solgte gården videre til han Jakob Lind, faren til han Hans Lind på stein her. Denne gården her var ikke der når han Jonas bodde. Kilgården ble først reist i 1894. Men nå skal jeg ned til kaja der båtene satt ut på feltet på den februardagen i 1821. Så det som er så spesielt er at det var akkurat her han Jonas sendte ut de 30 fiskerne den februardagen i 1821. Bli med videre. Inne i Overgårdsbrygga, etter 120 år gammel bygg, venter dere hele fløten. Sett dere sammen dere som er i samme gård. Med en meters avstand med dere som ikke er. Vi tar oss god tid inn og ut av bygget, spriter hendene, holder avstand og bruker munnbind. Håper dere sett godt alle sammen, for dette er ballademann Jonas Falk.
folk og hissa seg til dåd. Fornuften dunstra bort i sprit, nu skulle de i båt. Til nord av spakken seilte de, der skreien sto så tett. At for å komme gjennom der, så måtte du ha spett. Her feska de i dobbel rus, i øyeblikket rik. I neste nu var lykken vendt til Karls kamp og svik. Nordvesten slå med herrehånd, og ingen mann var skåt. Og hver og fikk ei tung og travel tid med mange enkle bud. Om Jonas Falk skal sies, han fattig og forratt. For alle uten døringer som banker på hver natt. Et liv i angst og anger, i evig kjelle kvar. Alt som tilbake av hans store kapital. Står. Kommer for å høste ditt hodehår og hente din nattero. 30 døvinger på trappa står. Kommer for å høste ditt hodehår og hente din nattero. Menn og båter i døden. Jeg er handelsmann, ikke drapsmann. Folk her på Andes burde være takknemlige for alt det du gjorde for dem. Ja. De burde skrive sanger om deg og kalle opp gata etter deg. Ja, ja, ikke for å avbryte for folk, men det har du allerede gjort. Ja, men ikke en sånn sang. Nei. Og gata mi, er nå foreslått omdøpt av politikerne på stedet. Det er så frekt. Så frekt. Så frekt, men Jonas. Er ikke det med den gata bare et bevis på at det eventyret folk forteller om oss i dag er noe som oppstod i ettertid? Yeah. Ja. Hvis vi var sånne grusomme, griske og upopulære mennesker, hvorfor ville noen da i utgangspunktet kalle opp en gata etter oss? Ja, nei, sannheten er og var at jeg elsker Agnes. Ja. Og gården min, Flamberget. Det er Flamberget. Hvorfor tror dere jeg kjøpte den tilbake etter å ha flyttet herifra? Vet dere, jeg er skuffet over denne sverte kampanjen dere som bor og driver med. Jeg gjorde så godt jeg kunne. Jeg hjalp folk, jeg var med og startet skoler, jeg ga meg selv. Jeg jobbet lange dager, og hva er takket? Hva er takket? Jeg syns. Nei. Jonas, ser dere? Ser dere alt det stygge dere skjer om folk? Det går inn på dem. Ja, det gjør det. Og hva? Og hva var den greia med 30 døvinger på trappa våres? Hæ? Tror dere det kom døvinga opp av havet og inn til oss? Her, det her er historien
hva var historien med at jeg ga fiskerne tamp? Tror du ikke på det? At jeg slår folk? Jeg og fiskerne er avhengige av hverandre. Jeg behandler de med respekt, og de med. Men dere derimot, ja dere, dere er stygge mot folk. Ja, ikke bare meg. Se nå hva dere skriver om hverandre på de her leserinnleggene og på den her Facebooken deres. Det er ikke greit! Det er ikke greit. Og nå spekuleres det faktisk om at det var jeg! Du! Jeg! Som var den egentlige sukket jævelen som sto bak og drog i tråden! De sier at jeg var en fin trondhjemsfru med kontakter inn blant rike og mektige. Hva er galt med å ha kontakter? Jektefarten mellom Annes, Bergen og Trondheim finansierte dette stedet! Ja. Det hadde ikke vært noe Annes uten mine kontakter! Hvorfor tror dere det heter Trondheimsbukta her borte i havna? Ja, yeah, det heter det. For at jektefarten var viktig for alle fiskeværene i nord. Og for at fiskenæringen, da som nå, ikke var en lokal greie. Og her er ikke noe som kom med meg. Med oss. Her har vært handel med nederlendere som drev hvalfangst på 1600-tallet. Du ser spor etter det internasjonale selv en dag i dag. Gården våres, Flamberget, har nederlands navn. Lankanholmen også. Og hva hadde Agnes vært uten pomorhandel? Jeg bare spør. Og da du ville samarbeide med russerne, så ble du stoppet av staten. Ja. Nei, vi er blitt motarbeidet hele tiden. Hele tiden. Hele tiden. Da vi kom hit til Agnes, så hadde vi en drøm. Du, min kjære Jonas, du ville vise meg dette stedet. Ytterst i verden og ytterst i vest, og all den rikdommen det bar på. Og du, kjære Jonetta mi, du blir med. Men ingenting ble som vi trodde. Unnskyld meg, men for en syke sorgvest! Hva med å starte skoler? Hva var det jeg sa? Tysje pen! Nei, Jonas! Men de hadde et par med gatenavnet. Det samme var så jæklig. Hvem ville oppkalt en gata etter han? Men da spør jeg deg. Hvem var som ga gatenavn? Svaret øvrighet til å gi med penger. Kompisen til Falk. Etterkammeren hans. Smart. Hæ? Man kjøper seg forsvar til de to. Det tok 113 å få den skrevne historien, men betyr det at den er feil? Dere to, altså. La oss tenke litt mer på dette mens vi går videre vestover. Turen avslutter ved 4. Gå ut i motsatt rekkefølge så dere kom inn. De siste skal bli de første. Sånn det står i Bibelen. Eller som de sa før i tida, øvst i båten, fremst i kyrka og innerst i helvete. Og hold avstand! Brattbakken-ungene. De opplevde også å miste faren sin under storskaden, men de holdt motet oppe gjennom lek og sang. Nå klarer ikke jeg mer i sisten! Kan ikke du fortelle om marmelen, Erik? Ikke marmelen en gang til, Erika! Vær så snill! Du fortalte jo marmelen i går! Vær så snill, Erika! Jeg blir så glad når du forteller om marmelen. Som flirer så tynt som en sild. Du klarer marmelen en gang til. Jeg lovte mamma at jeg skal finne på noe som gjør at vi blir glad. Og Ellen blir i hvert fall glad av fortellingen om marmelen. Jeg blir ikke glad av den. Jeg blir bare lei. Kristoffer da! Ja, Kristoffer da!
jeg gir meg. Da blir det marmel. Og du får velge din, lille mor. Da nærmer vi oss slutten på denne vandringen. Og vi får kanskje ikke helt klarhet i akkurat hva som skjedde den dagen i februar for 200 år siden. Men det vi har fortalt dere er litt sant. Og litt skrøne. Men sant eller dikt. Kanskje er 2021 og dagen i dag enda viktigere. Vi står alle overfor valg der vi må velge mellom lysten til å tjene oss rik og hensyn til det og de som lever. Hva som egentlig skjedde den dagen i 1821? Er det egentlig så veldig viktig? Denne vandringen her har handlet om helter og om skurker. Husk det Draugen sa. Vi er alle litt skurker og litt helter. Det er nå den virkelige vandringen deres begynner. Jeg for min del, jeg har en sykkel jeg skal finne litt mer ut av. Historien om de som kom før oss virker plutselig litt mer viktig. Historia har mye med seg, også litt trøst. Og nå vet jeg at det er en liten jente som vil høre historien om noe godt som dukker opp fra havet. Tusen takk for at dere ble med på denne vandringen. Og nå skal vi følge dere opp ved fyret. Vær så god. Og denne fortellingen vil at det skal være en hyllest til fiskeren før og fiskeren nå. De som har skapt og som hver dag skaper fiskeværet Andenes, den plassen vi kaller hjem. Og en liten ting til slutt. Og vi skal møtes igjen, og kanskje du fikk meg på kroken, så kan jeg fortelle deg hvor torsken står, hvis du lukker noe varmt og bak. Det frys bestående. Men husk, ikke spør om hvor gammel du blir.
aldri spør om det. Vandringa. Og tusen takk for oss.